Okay, hi, hier is Herman. Vandaag heb ik een cursus van masterplanning. So voor die gangen, we are schikken voor eigenlijk planning. Of dat we skal aan iets om iets meer detailliert, so met de masterplanning. Okay, so we skal starten met bill of material. Ideen blir å beskrive alle komponenter av en ferdig produkt, ferdig vare. Da vi skal introdusere ledetider. Vi har faktisk allerede snakket om ledetider, fordi vi har snakket om dem med lagerstyring. Så ja, vi skal se på det en gang til. Vi skal da diskutere mellom sammenheng mellom boom og tidshorisont. Fordi når du har en boom, du har som sagt ledetider. Og derfor spørsmålet er det verdig tidshorisont. Så det er første ting. Litt senere, rett etterpå, vi skal snakke om bare tidshorisont. Så først vi skal diskutere tidshorisont. I sammenheng til boom. D'abord, vi skal bare snakke om tid horizon for å planlegge production. Tout forskjellige måter å tenke på tid horizon. D'abord, vi skal discuter en master plan. I de ulike typer of production milieu. Vi skal fokusere mais pour un thing som a lit som un del of a master plan a some available to premise ou la ponouche les différents évachements. Ok, so we are already set then. For the gang of Yasna Ket om sell ou operation plan. De var velde un art strategic plan. Ou des bruits par pronose. For idén var au aussi créé at via nok ressources at via nok fortes so vidare. So da a des va des cell operation plan. nous fils n'a que master schedule som scale a som input. Customer order kunde ordre. Så det to forskjell på den. Vi skal planlegge i forhold til prognose og faktisk ordre. Vi nærmere til operasjon, og vi skal bygge opp hva de heter capacity plan, Ross Cost Capacity Plan. Ok? Der vi. Så hva sammenheng mellom aggregat plan, som vi så forrige ganger, og den masterplan? Så først, vi nå på en mer detaljert nivå i produksjonsplanleggingen. Ok, jeg har allerede sagt det. Vi har allerede ressurser og rammer er gitt. Ok, vi har allerede regnet les ressources et les revenus aggregate production plan. So da a de git. So il va être vous manque folk VR, vis fiscal yobemen chase eller en production niveau. So da a de bestemt ou via alt. Nous fiscal chluto chique pour groupe la famille of producteurs, mais fiscal yob om un enkel produit. Tidshorizon skal fokus test. Ok. Hvorfor det? Veldig enkelt. Vi sagt forrige gang, vi sagt at vi må vi regne med regret plant for nesten 2 år, opp til 2 år. Og selvfølgelig for å mindre variasjon om 2 år. Det var viktig å ha group of produkter for mindre variasjon. Samme ting, vi har også aggregert per måned i stedet for per dag eller per uke. For å prøve å minimisere mest mulig variasjon i etterspørsel.
Sådär, vi ska ha mer detaljerat tidspunkt, tidsperioder, snacka om uke för exempel. Och vi ska jobba med enkel producer istället för grupp av producer, så det är väldigt viktigt för oss. Visst, vi vill ha en kontroll på usikkerhet av prognos, för exempel, och förkorta tidshorisont, för med en tidshorisont som är kortare än i aggregerad planläggning, vi har mindre usikkerhet i prognosen. Det är varför vi har snackat. En av de första kurserna var om prognoser, för vi kunde bruka prognoser för att det är väldigt viktigt att förstå bra prognoser för att starta planläggning, för så att vi kan förstå varför vi brukar en slags typ horisont eller en annan. Och där är det en stor ändring i sammanhang till aggregated plan, att vi ska jobba på bägge, faktiskt ordre och prognoser. Okej, vi ska se vad är en bil av material. Som jag hade sagt, varje gång vi har en slik box med på blå och grön bakgrund är det en definition av det viktiga derivatet. Så boom är en produktstrukturell dellist. Okej, så det är bara en beskrivelse av alla komponenter som ingår i produkten. Okej, du vill ha en bil, du måste ha un set deck, vin du visque, du moins, allez, ça se vidéo. Deck can inhold, det är en beskrivelse av alla komponenter som ingår i produkten. Okej, deck can inhold flera ting. Det kan innehålla upplysningar om ledtid för varje produkt. Så vi har des stack om ledtid, okej? Så du beställer en del, en komponent. Du beställer, visst du tänker att du producerar ta machine, du beställer processeur. Och för att få dem, det tar 2 veckor. Så där, pour faire composante, du vas être volonté d'état, je ferai du art pour la guerre. Cette folie, vise du temps que pour un bill of material, tu as flairé niveau. For example, tu as d'un fait produit, c'est un data machine. Du temps pour un autre niveau, semble dire. Non, la machine est quand même c'est la machine. Ou visqu'elle pour motherboard. Et pour un, du moins, big processeur ou un autre. So, tu as flere niveaux. Tu as quand même fait le cycle, tu as fait le cycle, tu as du RAM. Ou pour la gramme du tringue maligne, flair niveau. Ou self-gully, pour vert niveau, tu as un ledotide. Ou dermer, il est cumulatif. Ok? Pour du tringue très pour faux maligne, là, tu as pour du mot d'état très uker, très endag, pour la gramme. Ou pour cette LDL summon for lag and cycle, c'est un dactyl. So, du mot a un cumulatif. Tu as therefore un cumulatif les deux titres. Avec des fichiers au temps pour cumulatif. Un spécimen, c'est volonté total temps qu'il faut produire et produit. Avec des fichiers spécimen. Ok? So, för att skaffa för den djupaste nivån till den färdiga produkten, du har färre produkter som produceras. Och varje gång du har en ledtid, du gör sum på längst ledtid på varje nivå, så att du har full tidshorisont. Så där har vi en exempel av bill of material. Boom. Så vi har
Okay. Vi flere niveau. Vi dans le niveau nul, zéro, som faire du product. Au tapot, du flere niveau, som du kan font exemple. So, sickle, ramen, fargue ou masse androtine. Des can bios sont tinkatumo can tinkat for ver du som sagt som pour ver du ar en les deux tides som spécifiques et des tringues et uke for au scaf stool du tringue tout uke for au scaf maling au maling au stool du can lag en rame ou mais dex som les lactar du can lag en cycle. Ok? Un tintil, c'est le fulgli du can a osso a, sam componenter, fosse b, pour faucher les niveaux. Vise du tempo maling, for example, du can a maling for o mal en rame, men du can osso brucle for o mal pour deck, pour va du ville. So, men l'idée net du can a sam componenter pour faucher les niveaux. So dar a vi un exemple, so vi skal gå tilbake der for å se lille tid som i forhold til den bil of material. So 2 week to assemble product A from B and C. Ok. 2 week mellom der og der. Da 3 uker for å lage B fra D og E. Der. Ou vi can go videre ou de trenger se chu uke for o skaff ho fra une de la verandre. So, du can te kat l'editing for produsere a de bar tout uke. Git at vi ar va vi trenger son component B ou C. Vel de enkelt, so for o go fra B ou C til fa di product A, trenger vi tout uke, bar tout uke. So, c'est fulguli. Tu can take, ok, vis, vi faut un kund de ordre for of delivering om 14 uker. Da, tu can say, ja, det går veldig enkelt, det blir veldig uproblematisk, fordi vi trenger bare 2 uker, så vi har sikkert nok, vi har jo nok med 14 uker. Ok, det kan bli veldig, veldig vanskelig. Så vi kan ha veldig lavt nivå, og så videre. Det blir veldig enkelt fordi vi trenger 2 uker for å produsere. Vi har en rutine av 14 uker, så det blir veldig enkelt å gjøre. Så, med hva skjer? Som sagt, ledetid for å produsere A fra B 2 uker. Så hvis vi må levere uken 14, vi må starte uke 12. Men for å produsere C, vi må starte uke 8, ok? Fordi den ledetid for C er den langeste ledetiden på den andre niveau, og derfor vi må også regne at vi trenger 4 uker for å produsere C. Så C 12 uker mindre 4 uker for ledetid for C, da vi må starte uke 8. Same thing pour un niveau 3. Les deux titres for product G sont longest les deux titres I d'un niveau R 5 uker, so we must start fra uke 3. Same thing for produce for au scaf ho et de tringue vi chu uker. So we must postil uker mindre fière. So, da er selvfølgelig umulig å bestille i uke mindre 4. Så det betyr at vi må planlegge produksjon av A, fra før vi bygget nye bestill, vi bestilte H til H, vi må ha 18 uker, ok? Vi har den 14 uker der, pluss de 4 som trenger der. Ok? Så for å gå fra nivå 0 til niveau 1, trenger vi 2 uker. Så 14 til 12. Etterpå vi må ha vi trenger 4 uker for å gå fra niveau 1 til niveau 2. Vi er derfor i uke 8. Samme ting, 5 uker for å gå på
d'un level niveau. Therefore, AVI IUQ3. Okay, so, et le point at VIMU planlinge for minst atten UQ. Til ce raison, for master plan et mouval minst atten UQ. Dans la vie. Un del thing. So first, fra pronoser, yes, then mangle gonga me. Pronoser est arti file. So vimo aussi vite at vimo var planigé minst atten ukel for di vimo a lit sikert vis le de tid ar lit uklat ou vis et special ar lit file. So yeah. Og den spørsmålet ok, men masterplan, vi skal planlegge i forhold til begge faktisk ordre, kunde ordre, plus pronos. Så spørsmålet kan hvordan skal vi behandle pronos i forhold til faktisk et spørsmål? Så, først, idée d'ailleurs, c'est ok. Alt som inerti, mo, kanike andres. Vel de enkelt, ou tenke sånn, slik at hvis vi stor endringer i inerti, da vil ha vel de nervøs system. Ok, så det mener at vi skal ha ting som varier mye i hele produksjonen. Hvis du varier inerti, et langt i fremtid, det blir alt kaotisk. Så vi kan ikke tillate at vi har stor endring i nærtid. Så vår idé er veldig enkelt. I nærtid, vi vet også at vi har mange faktisk, vi har mer kundeordre enn prognose. Og vi har ganske mange kundeordre, så vi kan kanskje nesten bare bruke kundeordre og prøve å gjøre slik at kunder også, og du spiser prognos på en måte. Så vi har prognos for hele tidshorisonten, og vi har kundeordre i nærtid, da den er fast. Vi er ikke tillatt å endre disse i fremtid, og vi spiser, kundeordre spiser på en måte prognosen. Da har vi en ting som kommer rett fra boka. Vi har quantity. Så hvor mye vi produserer, som er et spørsmål som er rett. Og i begynnelsen vi bare ser på et spørsmål som er kundeordre, bare det, på den del. Og når vi går i fremtid, vi bruker mer og mer av prognose. Ja, vi skal forske på en eksempel. Så nå, vi har startet, vi har sagt, allerede sagt, unnskyld, vi har allerede diskutert om bill of material, om les deux tides, om derfor tidshorisont som er relatert til disse les deux tidene. Så der er det ok. Vi sa at selvfølgelig når vi jobber med begge prognoser og faktisk ordre, vi må gjøre slik at de vi kan behandle begge. Og vi slik at, ok, vi skal gjøre slik at kundeordre spiser prognose. Så nå vi bare kikker på tre tidshorisont, vi vet at vi har 18 uker på forrige eksempel, og vi skal dele den i den tidshorisonten i tre zoner. Først er frozen zone, inerti. Ok, og vi vil bare ha faktisk kundeordre som blir ikke faktisk kundeordre. Ingenting mer enn det. Det mangler F. Og da er det veldig bare det. Ingen prognose, bare det. Og vi skal prøve å ha minst endringer mulig. Nesten for, ja, vi får se ingen endring i begynnelsen av tidshorisonten. Så etterpå vi har en slush zone, eller fleksibel zone. Så det er litt lengre i tid, og vi bruker prognoser og faktisk etterspørsel. Og det er derfor selvfølgelig som vi bruker begge to, det er en del endringer enn mulig. Og
på slutten, vi ska kika på frizon. Vi är ingen kunde urdra så långt bort i tiden. Så vi ska bara jobba med prognoser. C'est nästan mot slutet av plein horizon, väldigt beau. Och vi är bara prognoser som kunde existera. Som, ja. Som existerar. Kimbrosa som existerar. Ok. Där har vi en builder. Vi har diskuterat den idé att faktiskt ordre ska spisa prognos. Så i närtid vi har en frozen zone. Så vore ingenting skulle ske. Den är bestämt om bara kunde ordre och ingenting mer. Den del har vi mer och mer prognoser. Och på den del, det blir bara prognoser och du kan ändra så mycket du vill. Så, vis du tar en ligne sen, du går från prognoser till faktiskt kundordre. Mer prognoser, ingen prognose. På andra måter, ingen ändring, stor ändring. Ok, där vi ska snacka om masterplan.